Skal vi se litt på utstyret vi skal bruke? Ja. Vi kan ta frem de to stengene, skal vi se. For det er jo litt viktig at vi har en bra fiskestang. Og det er mange som gjør feil at de går ut med, eller litt for enkelt da, kanskje med en harpe eller en liten kort stiv stang. Den får mye mer ut av det hvis jeg har en litt lengde på stangen, litt myk stang. Ja. En sånn en stang som denne her, den er ca. 7-8 fot. Ca. 20 pund, det betyr at den er ganske lett. Og det er absolutt det beste å bruke på det lette fisket vi skal gjøre. Ja. Skal vi fiske flatfisk, hvitting, ja, alt innerskjær, så kan vi si, så er det en kjempefordel. Og grunnen til det er at den har en sånn toppaksjon. Hvis du bøyer på den nå, så ser du, den er viktig altså, at du får kjent nappene. For selv stor fisk kan være så vidt bortpå, og du kan ikke se det på en stiv stang. Og så vil du være med på å dempe litt på fisken brei opp, så at du mister mindre fisk. Så en sånn en, ja, abustang 7-8 fot, 20 pund, er ideelt til lett, alt er lett fiske. Og for mange så vil det holde lenge. Ja. Men så er det jo noen ganger vi skal ut på de store fiskene, kanskje ha lodd på halv kilo og pilk på halv kilo og sånne ting. Og da må han ha litt mer kraft i stangen da. Og skal han nå på etter stortorsken, så må han ha det såpass. Her ser du ganske, kan ikke ta en toppaksjon der også, men mye mer kraft i stangen da. Ja. Tåler tyngde, både av vekt og fisk. Ja, opp i 40-50 pund. Sånn en Fenwick-stang funker veldig godt. Så de to stengene, skal han ha en stang, så kan han godt velge noe sånn rundt 30-40 pund midt imellom. Men to stenger er alltid bedre enn en. Når det gjelder snellene, så er det jo en liten lett snelle på den lette stangen. Trenger rommet noen 100 meter med 0,25 feilen, kanskje. Og ambassadør, 7000-9000, ideelt. På den kraftige så bør han opp litt grann, og få litt mindre utveksling, så at han får mer kraft og plass til mer snøre. Skal han fiske i Langesund på 800 meter, så må han jo ha plass til det snøret. Og viktig å fylle opp spolene her med scenen. Ja, og der er det klart en del som synes det blir litt for dyrt å fylle opp de store snellene, og da går det an å legge noe annet under. Ja, legge vanlig sen i bunnen, ja. Og så legge kanskje 270 meter feilene på toppen. Ja. Men skal du ned på mange hundre meter, så må du ha feilene hele veien. Ja. Så det er ganske enkelt å ha to utstyr, og ha den dekket seg helt, altså. Men det kan klare seg med, jeg vil anbefale å kjøpe et lett utstyr hvis jeg skal begynne. Begynne med fiskingen, ja. Ja, og det er... Det er jo selve feilene her som tåler fisken, kan du si. Så du kan godt fiske med lett utstyr. Og trenden er at det blir lettere og lettere. Ja, det ser vi jo. Mm. Når det gjelder snøret, så bruker han da fireline hele veien ned. Og en sånn spole på 270 meter funker for de fleste. På det lette så bruker han da 0,25 til 0,32 kanskje, tykkelse. Tåler vanvittig mye. Og så er det viktig at det er tynt. Ja. For da skjærer det sjøen veldig godt, og så får du følelsen. Du kan faktisk kjenne hvilken bunn det er på 100 meter. Og da vet du at hvis det er steinbunn, så kan du fiske med trekkel etter steinbunn, kanskje. Er det myk bunn, så kan du fiske med trekkel etter kolje, eller lyse. På den tykke så, ja, 32-39. Ja. Ja. Og det har ikke så mye med styrke det, men det har med at du har mer å slite på. At du har litt å gå på der. Og den er jo også, altså det som er jo det at du kjenner jo nappet på 400 meter når du bruker feilene. Ja, tenk før så brukte vi sener, den var det 20% strekk i. Ja. Og fisker på 100 meter, så kan du trekke det 20 meter. Ja. Her er det ingen strekk, og du koker fisk på 200 meter i stuen. Og så er det jo, du kjenner det så mye mer, det er mye mer liv i det altså. Litt forsiktigere med bremsen. Ja. Det er det du må gjøre når du fisker med stumt snøre. Men så bruker han da vanlig sen helt nederst. På kokset og tekle. Ja. Men der har du to perfekte utstyr. Ja. Vi bruker ikke feilene helt ned til krokene. Der har vi vanlig tradisjonell sene. Når vi binder de her ferdige opphengene, så bruker vi enten fluorkarbon. Det synes jeg er det beste på det som er tynt. Det er noe som ligner veldig på sene. Men det er litt stivere og litt hard i overflaten, så vi tåler de her fisketennene, og så er det helt usynlig for fisken. Litt dyrere, men det er verdt å bruke på de lette tacklene fra 0,50, 60 og nedover, tynne. Men skal du oppover lage noen store tackler til boss med lange torsk, steinbit, så går han på vanlig, tradisjonell scene.
Og da den big game, den mykeste. Og den letteste å binde på. Og da bruker den en klar, vanlig, tradisjonell trilenscene. Og da det jo enklere, for det her jo enklere å binde knuter på. Og så kan den lage ferdig kokset og tackler, sånn som vi har gjort hjemme. Og så vi har et arsenal for å slippe å gjøre det ute på båten. Og, ja. Og du vet hvordan det blir når det litt bølger og sånne ting, så... Så ikke det helt enkelt? Nei, og så vet du at de andre får fisk, når du sitter og binder, da får de andre fisk. Og da blir det litt sånn dårlig knutter, og så... Ja, men... Der har du jo noe annet. Altså, det går jo an å få kjøpt ja. Mye ferdig, da. Ja, da. Og veldig mange forskjellige. Her er det jo da til og med glidebom. Ja, det har jo jobben gjort klar for deg. Ja. Her er det kun glidebommen da, så kan du gjøre sette sammen hva du vil ellers selv. Ja, og har du god tid og sånn, så sitter han og lager det hjemme som jeg har gjort her. Ja. Med ferdige opphengere og... Ja, her en sånn litt stor glidebom. Dette er litt kraftig fiske. Ja, det sånn en mustet glidebom, sånn stor du kan ha. Bruke til bross med steinbit lange, altså litt kraftig fiske, som du sier. Og så kan jeg da ta på noen fluer, bleksprut, gummimark, vanlig krok, som du kan agne. Ja. Så her er det da alle muligheter. Og det er en kraftig en, så kan vi lage små og lette, som vi har lenger bort der. Ja. Så det er bare å... Gjør det klart. Det viktigste er å ha mest mulig klart. Forberedelsen er ganske viktig, altså. Og jeg bruker på de verste dagene, så bruker jeg like mye tid på å forberede meg som å fiske nesten. Og ofte synes jeg også, særlig hvis du er sammen med venner, så er det veldig koselig også, da, ja. Å sitte sammen også, og forberede seg til fisketuren, og lage tackler og se hva andre driver på med. Men som sagt, det går an å få kjøpt ferdig også, for den som ikke har tid. Ja. Da har vi hørt. Tre typer bommer. Skal vi se litt på hvilken type vi skal bruke? Der har du en fast bom. Det er jo den vi brukte, eller tradisjonelt bruker på litt kraftig fiske. Det setter den fast den tampen, eller slepe som vi kaller det. Og fordelen med den er at den setter du slepe ned på siden her, og så har du hovedlinet opp her på, så det blir ingen vase da. Og så har han loddet på enden her. Ja, enkelt og greit å åpne opp. Ja, og så tar strømmen og legger da agnet ned på bunnen, og når fisken kommer mot strømmen, så vil han da få komme først til agnet. Veldig fin sak. Ja, og her kan man jo da ha krok ikke så langt unna. Og så er det glidebommene, så er det mest moderne på et vis da. Da har en snøre som går fritt igjennom, og når fisken da drar igjen her, så drar den napper direkte i stangen. Det er en kjempefordel, for da slipper fisken å dra loddet. Ja. Da kjenner du nappet før fisken kjenner noen motstand. Her har du en liten søten som vi bruker på flatfisk, blant annet. Ja, og hvitting og ja. Alt som er litt lettere å fiske. Ja. Veldig effektivt å ha bom. Ja. Noe av det viktigste, Toren, det er jo de krokene vi skal bruke. Vi bruker mustakrok, og da er det så viktig at den har en skarp krok, og en krok som passer i forhold til agne. Litang, liten krok, stort agn, stor krok. Men også litt i forhold til fisken, altså en liten flyndre, en liten munn og en liten krok. Ja. Og her har vi en big red. Ja. Veldig skarp. Ja, det ser du, en veldig skarp, ja. Og har en fin form, og som brukes da til litt større fisk. Ja. Og så har vi sirkelkroken. Og den er litt spesiell, det var jo sånn som du brukte på line før. Det er jo en krok som egentlig gjør at fisken kroker seg selv. Ja, så helt inn og spiss. Ja. Så når fisken kommer her og tar, så snur jo hele kroken, og så sitter den fast. Han sluker den, og så setter han seg fast i munnviken. Ja. Og der sitter den. Og spesielt hysa, som jo er veldig løs i kjeften, så er den der veldig fin, altså. Men det man passer på, da, at når en fisk med en sirkelkrok, at den bare løfter stangen, ja. Ikke setter tilslag. Her skal du ikke gjøre tilslag, for da drar du hele ut av munnen på den. Ja, men på de andre så skal du alltid løfte stangen, sette kroken, så den setter seg gjennom. Ja. Så denne her er litt sånn roligere fiske, egentlig. Men den sitter fisken der, så er den 100% altså. Ja. Da er den din. Ja, skal vi se litt på pilken. Der har vi noen forskjellige. Der har vi den som ser ut som en fisk. Kompakt. Og så går den rett opp og ned. Ja. Veldig. Ja. Og denne her... 250 gram, altså det holder jo lenge hvis vi ikke skal fiske så dypt, og det ikke er så mye strøm.
så skal du fiske dypt, og det mye strøm, så bør den ha en del tyngre. Så har du den som ser ut også som en fisk, men den er buet. Ja, og den slår jo litt mer ut. Ja. Så den først kombinerer den, så fisker den jo ganske bra. Fisker veldig bra. Så ja. Men du kan si det at det står man flere på båten, og så kan den være litt sosial. Ja. Du tar med seg naboen også. Ja, det ikke populært. Nei, men da det et av 200, vet du. Men det beste tipset jo kanskje å fiske lettest mulig. Ja, helt klart. Og for da beveger pilten så fint i vann, og da biter fisken. Ja. Ja. Når det gjelder fargevalg, så er det jo, finnes nesten alle farger. Ja. En rød-gul, det er sånn, for meg så er det en god sommerfarge. Ja. Grønt og blått kan være en god vinterfarge. Og vi har laget en sånn liten skala her som kan vise litt sånn, et hjelpemiddel da, som viser hvordan en kan velge farge. Hvis en sier at vi har vinter her, altså det er kaldt vann, så er det hvitt og grønt og blått. Vår-høst, så er det mer på rødt-oransje, og sommer-gult, brunt og sort. Ja. Og det er ikke noe sånn der fasit, men det er, sånn, det er et hjelpemiddel. Hvis du fisker om vinteren, så kan du også få fisk på brunt, men jeg vil ta hvitt i fleste tilfellene. Så farge er ikke det viktigste, men vi ser jo det veldig klart når vi ute og konkurrerer, at vi er 10 mann på båten, og ser at den ene fargen fisker bedre enn den andre. Ja. Så det er et godt hjelpemiddel, og noen dager så er det forskjellen på en god og en dårlig dag. Ja, det er det. Vi har jo gummimark som vi ofte da gjerne bruker i forbindelse med pilken. Mm. Og her har du også forskjellige, her har vi bull. Ja, og da kan du variere med en blå pilk og en rød gummimark, sånn at du kan teste litt og slippe ned tre farger samtidig. Ja. Og hvis de da biter bare på rødt, så bytter du til tre røde ting. Ja. Ja, så når vi fisker med agn, så bruker vi ofte makrell, reke, råreke. Men det er ikke alltid enkelt å få tak i agn, og så hender det seg jo at vi har lyst til å stoppe å fiske nå. Ja, men da har vi fått et veldig bra alternativ. Den gulpsaken her, det er jo agn. Det er ingen plastikk, ingen gummi og sånt. Det er rett og slett vanlig agn som er fremstilt syntetisk, holdt på å si, men som er helt naturlige ingredienser. Og der har vi da, vi har reke, vi har krabbe, skjell, småfisk, filet, og det funker minst like bra som agn. Så kan du ha det i fiskeboksen din hele året nesten. Og så kan du i tillegg da finne den fargen du vil ha. Ja. Og tenk på alt det naturlige agnet som fisken spiser, det er noen reke, blåskjell, hva som helst, det er liksom kamuflert. Mens det her kan vi da fiske med en reke som er knallrød, eller selvlysende hvit. Her har vi en krabbe for eksempel, som er, ser sånn ut. Den ligger på en krabbe. Ja, men den er jo da helt naturlig, og den forsvinner i havet etter hvert du har brukt den. Akkurat. Så kan du ha den liggende i boksen din, med lukk igjen toppen. Ja, for dette her lukter da. Ja, det er jo lukt og smak i det, og det er jo det som lukker fisken da. Ja. Pluss formen selvfølgelig. Her er det noen sterk farge, ja. Som noen ganger fisker veldig godt. Ja. Så den kan variere veldig mye her, og så har den alltid fersk agn tilgjengelig. Ja. Veldig mye spennende. Ja. Det gjelder å teste litt forskjellige ting da, for å finne ut hva som fisker best. Ja. Så er det godt å lukke igjen godt. Ja.